Erik, og er bonden her. Har tatt over for svigerfaren min, så sår bort på det her. Og nå dere i gang med årene? Endelig i gang med årene. Så vi har såfrø på gården, så vi har egentlig ganske stabil drift. Vi veksler veldig lite på hva vi gjør hvert eneste år. Eneste forskjellen i år at vi har kjøpt en skålarm. Lemken skålarm, som vi prøver å bruke på litt veksling med jorda vi kjører over nå. Her går det fra leire til myr til ja, noe midt imellom. Og da kommer den harvat til sin rett? Jeg synes absolutt det. Den håndterer det meste, vanligvis. Vi kjører jo vanlig slåd, og da, den detter litt igjennom i myra, og så splinner litt oppå på leiret, så det hjelper å ha noe som skjærer godt igjennom. Ulempen er jo at den er vesentlig tyngre å dra, så da hjelper det å få låne en traktor. Konsekvent høstpløying det går i, eller? Ja, det er egentlig det. Det er jo mye på grunn av den leirejorda som vi akkurat har kjørt over, for den blir knallhard hvis ikke vinteren får lov til å tære litt på den. Nå harmer du jo nå, men... Når er planen å så dette? 2-3 dager, tenker jeg. Hva er det skal du ut og så da? Da skal vi så både bygg og krete. Brage og kravat. Skille går omtrent akkurat det vi har kjørt over nå. Hva er forventningene til årets avling? At det blir bedre enn i fjor. Nei, det er... Og kilo og sånne ting, så må vi være fornøyd hvis vi får 500, tenker jeg. Det er jo vesentlig bedre enn i fjor, og ligger mer på snittet som vi vanligvis har. Vi har jo som sagt såkorn, så det krever litt ekstra i forhold til renhet og rensing av maskiner og sånne ting. Etter noe som kunne gjøre jordbearbeidingen, spesielt i myra, det var det som var utgangspunktet. Fordi vanligvis så høstpløyer vi absolutt alt. Men i myra så sliter vi med at vi bare drar igjennom, vi vender ikke jorda, den bare skummer over oss. Hvis det er litt fuktighet i tillegg, så fester det seg veldig på hvert eneste skjær på plogen. Så det vi så på var stripeplog for å få til å slippe bære, eller eventuelt gjøre litt lettere bearbeiding med å kjøre skålarm. Og da fikk vi god hjelp av Lennon Maskin, og så kjøpte vi en skålarm etter vi hadde begge deler på lån. Her kjører vi med vanlig plog nå, for da har vi lavet skålarmen gjøre jobbet i myra i stedet for å pløye den. Eller gå over til å pløye en annen hvert eller hvert tredje år. Litt avhengig. Vi får se hvordan ting utvikler seg. Det er jo nå første året, så vi får se hva jorda trenger. Hva er inntrykket så langt av Lemkens produkter? Vi gjorde jo såpass inntrykk i fjor høst at vi kjøpte den. Vi hadde jo egentlig ikke tenkt å bruke den så mye i år heller. Men nå kjører vi hele våren med den i tillegg, fordi den håndterer den jordarten vi har veldig godt. Så da får slåden stå. Den var litt brukt når den tok den i bruk. Ja, den var demokjørt, så jeg fikk på kjøpet så fikk jeg nytt satt med skåler. Så det fikk en god del på det, synes jeg. Så hvor mye... Ting slites, det må vi nesten se etter. Forløpig så ser det ikke aller verst ut. Nå har vi kjørt 200-300 mål med en smørt. Det ser ikke noe sånn synlig slitasje utover det jeg forventer. Men der vanligvis er du vant til å skifte litt slitedeler igjen av jorda, hvordan ligger det? Ja, selvfølgelig. Vi bytter jo, spesielt på plogen, er det jo, har vi som andre slitedeler. Det går unna litt. Men det må man jo forvente. Det er jo en del stein i jorda, og det eneste stedet vi ikke har så voldsomt med stein er jo nettopp i myra, og der slet vi med at plogen ikke tok i det hele tatt, så der var det utenomslitasje, mener, men det var jo heller ikke ideelt det. Så det blir spennende å se hvordan det går fremover, så hvor mye slitedeler vi faktisk bruker på denne skåldagen. Som sagt, nå går den jo mye mer enn vi egentlig forventet at vi skulle kjøre den, så sånn sett må du forvente litt mer slitasje. Ja, du nevnte jo at traktor på lån, men hva synes du om denne doningen? Han er veldig fin. Han er veldig fristende.
Det jo en, det en passe størrelse. Det jo en 460 som akkurat stor nok til det jeg trenger, og akkurat liten nok til at den ikke har ting jeg ikke trenger. Og følgelig en prislapp jeg heller ikke trenger. Så det en kjempetraktor. Og den gjør jo arbeid så mye lettere enn den vi vanligvis kjører her. Så det moro å drive med våronomland? Ja, det absolutt moro å drive med våronomland og kjøre fint utstyr.